Ok, da er vi på midtaksla igjen. Vi prøver å sykle litt. Vi trekker opp. Det er egentlig da en tid som bestemmer litt. Flink. Veldig bra. Ja da, veldig bra. Ja, du er så flink og fine, fine linjer. Og dra meg ut av vanskelighet. Oi. Nei, nei, ja. Den var ny. Den var helt dårlig. Oi, oi. Veldig der, veldig. Ja, din. Ja. Bra. Gjørmebadet. Deilig. Du. Altså. Ja. Du liker det der. Ups. Vi ser om vi er klar. Ja, dette er krukset her. Det er vanskelig. Ja, ja, du må dra nå. Ja, kom igjen! Kom igjen! Å ja. Tørst. Ja, du er tørst. Ja, ja, ja. Å, så deilig. Oi, oi, oi. Ok, ja, kom igjen. Kom igjen.
kan vi. Lurer på om vi skal slippe det løs her nå. Ja, kom her. Hei, Jadin. Kom. Nå er det, hvis ikke er noen folk her, så har vi bare Kongstien. Og der er det nesten aldri folk. Så da jeg satser på det. Der er det Kongsti. Men du klarer å skjønne at det skal til høyre her, da. Nei, her ja. Høftig dette her. Ok. Klart det på et vis. Ja da! Dette var jo årsbeste på Kong. Sett meg nå en små stopp. Ai, ai. Ai, ai. Bra jobba. Ai, ai, ai. Ja, bra jobba, du. Ja, flink. Veldig bra.